Du ser litt sånn gamle far i stua ut der du sitter nå. Jeg sitter aldri i den gymstolen selv. Nei, du gjør ikke det. Jeg har plassert den sånn da. Særlig, hva skal du si, særlig tøft ut ser du liksom ikke ut når en mann sitter og strikker, synes jeg da. Jeg har fått mye tilbakemeldinger fra kvinner som sier akkurat det motsatte. Det er veldig tøft, men det er ikke så veldig mange menn som sier det. Det har du vel klart så rett. Så du har dratt en del damer på det der? Jeg skulle ønske det var sant, men det er det ikke. Vi er i Gran kommune i Oppland, på hytta til Christian Elster. Her er alle rom fylt av strikkede saker. Midt i det hele, noe som fremdeles får oss til å undres. En mann som sitter og strikker. Ja, folk må gjerne glane, men når de kommer bort og peker på deg med pekefingeren 30 cm fra ansiktet og sier til mannen sin «Se på han der, da. Det der har jeg aldri sett før», så tenker du, ja, da tenker man sitt. Jeg begynte da jeg gikk på gymnasiet. Du vet, når du er så ung, så er det gøy å skille seg ut. Så... Ja, men det kan være farlig også. Nei, farlig har jeg aldri opplevd i noen sammenhenger, hverken da eller nå. Men det var... Så da synes jeg det var veldig gøy å strikke offentlig, fordi på grunn av oppmerksomheten. Og så var det en del år hvor jeg ikke strikket annet enn hjemme eller på hytta og sånn, fordi jeg ikke brydde meg noe om oppmerksomheten. Og nå er den blitt så gammel at jeg ikke bryr meg så veldig mye om den ene eller andre veien. Nå strikker jeg. Der hvor det passer seg, liksom. Ja. Strikkehjørnet mitt. Okay. Strikkehjørnet mitt her. Der har jeg flere pledd og puter som jeg har strikket selv. Dette er det siste jeg har strikket. Det er et pledd som jeg har tovet etterpå. Sånn blir det, tror jeg. Ja. Det var svært! Ja. Hvor lang tid har du brukt på det? Cirka 100 timer har jeg regnet ut at jeg bruker på et sånt pledd. Jeg har flere sånne som jeg har. Skal vi se. Her, ja. Denne er jeg spesielt stolt av. Det er et mønster av en mann som heter Kaffe Fasett, som kanskje er verdens mest kjente strikker. Men så har jeg improvisert litt med farver og sånn. Men hva var det som var så vanskelig med det? Det er, altså når du strikker mønster, så er det spørsmål om hvor mange farver du strikker på runden samtidig. Veldig ofte i type Marius-tjenester og sånn, så strikker du med to farver samtidig. Her er det fire. Så det var fire tråder å holde orden på samtidig. Elster arbeider som utenriksjournalist i NRK. Han er mye på reise, også når han har fri. Og et fotografi i Roma ble starten på et lite prosjekt. Og da satt jeg på Piazza Navona og drakk rødvin, tror jeg, og strikket. Og så spurte, det var egentlig de på naboen, spurte om de kunne ta bilder av meg, og det fikk de lov til. Og så er det at andre tar et av meg, og så la jeg ut det på sosiale medier. Og det ble veldig populært på sosiale medier. Og etter det så har jeg vel, når jeg har vært ute og reist og hatt med strikketøy, lagt ut bilde av strikket nordmann i utlandet i forskjellige kapitler i forskjellige verdensdeler. Ja. Altså, strikking er kontaktskapende. Jeg tror for det første er det noe avvepnende med folk som strikker. Altså, de kan godt være litt rare og sånt, men de er ikke farlige. Du får jo lov til med lov til å ta med deg strikkepinne på fly, ikke sant? Så farlig er vi jo ikke. Og så er det litt, altså, du får kontakt med, altså folk synes det er litt spennende å ta kontakt med deg. Og når du er journalist, så ønsker du jo at folk skal ta kontakt med deg. Det er jo enda bedre enn om du må gå bort og be dem snakke, er jo om de kommer til deg og snakker frivillig. Så det har skjedd flere ganger. Det er moro. Dette er jo mitt favorittbilde på en øy i Titicaca-sjøen i Peru. Der er det bare menn som får lov til å strikke.
Kvinnene spinner, og mennene strikker luer og lignende. Så her sitter jeg sammen med to peruanere og strikker på en øy i Titicacasjøen. Og helt til slutt, hva med Christian Elster? Hva slags strikkepinnestørrelse er han? Når jeg har prøvd å strikke med tynnere pinner, 2,5 og sånn, så bøyer jeg pinnene, så det er mulig jeg bruker for mye krefter. Så 3-3,5 er jeg. En 3-3,5 millimeter. Ha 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 ha.